Hvordan oppsummerer du kampen mot Tollnes, Morten? Jeg synes vi begynner meget bra. Jeg synes vi kjører de kjempegodt fra begynnelsen, og så er vi utrolig effektive om land. Skårer på de tre første mulighetene vi har. Flotte angrep, effektiv fotball. Og så blir vi dratt ned i litt mer på de sitt nivå. Vi kjefter på dommer, og vi klager og sutrer på det sånn som de gjør, og da blir vi dårligere. Det snakket vi om før kampen, at det er litt sånn type lag som ønsker å dra mot sammen med litt mye. Ja, litt mye sånn utenom ting, og da blir vi dårligere selv, da mister vi fokus. Så snakker vi om det i pausen, og så synes jeg vi hever oss til tider, men vi kan vel innrømme at vi har spilt bedre kamper, men 5-1 får vi være fornøyd med på en dårlig dag. Nå har dere 8 seire på 8 kamper, og Skarphedin tappte sist. Hva tenker du om resten av sesongen nå? Nei, nå, det var jo perfekt resultat for oss. Jeg tror det står mellom Skarphedin og Arendal. Jeg tror Hercules og Eik som var tippet oppi der blir for langt unna allerede. Så jeg tror det blir en kamp med oss to. Og gull, når det har vi poeng, og så får vi bare alt handler om oss selv. Om vi må gjøre noe, har vi en utgangspunkt, en grei kamp bort mot Skottfors. Så har vi 4 tøffe kamper til slutt, som blir kjempeviktig for å få en liten luke til Er ambisjonen å vinne de 5 gjenstående kampene i vårsesongen? Ja. Bredal mener at 39 poeng bør være innenfor rekkevidde på vårsesongen, så vi får håpe han er rett. Takk skal du ha.